det er en søndag morgen blues. Nettopp våkna opp med huset fullt av sånne videofolk som driver og skal filme en ny video til Baby Don't Believe, den nye singen igjen. Det her er mye øl og sånne ting som liksom skal, ja, jeg skal romme til en fyr som ikke har det så veldig bra. Det, da. Fyrt det? Ja, det har vært hjulpet veldig. Spring! Spring! Åh, mamma, mamma! Endelig. Hello! Håvard til kalt. Hey baby, please don't believe. Her er vi jo Harald. Det blir country. Ja! Yeah. Tilbake til hotellet, etter å ha blitt slått ut av Stjernekamp. Klart litt kjipt, men samtidig puste litt sånn letta ut over at nå skal det kanskje bli litt mer rolig. Hey, one man, one goal, one mission. City farm, it don't matter who you are. Got a little fight, got a little love, got a little redneck in your blood. Are you one of us? Yeah. Det er så fine blomster og greier til Stjernekamp. Tusen takk. Ja, det er plutselig på Tveten gård jeg skal spille. Og på der skal jeg spille. Yeah. Det der er det International Language for Clap Your Fucking Hands. This thing. Ja, nei, nå skal jeg spise en pizza som tidligere het Hottentotten, men det har ikke lov til å hette lenger, så nå heter den Hottentoppen, for det er mer politisk korrekt. Crazy fucked up work. Han passet seg for stort og smått, for han var en ekte Hottentott. Jeg driver på pakker meg bort fra Fredrikstad. Jeg har plutselig fått postpakke og tilfølgelig som har lukket å vente på meg i en måned, tror jeg. Faen, jeg husker ikke at jeg bestilte dem en gang. Ja, det var noe, ja. Send tilbake, kanskje. Jeg er på vei til intervju. Vi skal prate om livet etter Stjernekamp, da, tydeligvis. Og nysingeren min, Ghost on the Wall og Oslo Spektrum og sånt. Spektrum. Som det sikkert skjønner, så er jeg da fortsatt i Fredrikstad. Bestemt meg for å bli igjen her noen dager, for å få rydda ut av det gamle huset mitt. Det tar så tid, altså. Åh, se på han! Og se på de her! Hei på dere! God morgen! Jeg er jo right on time for en gang skyld. Nå skal vi bestemme oss for mye ting med det som man skal i Spektrum andre enn noe. Ja, det blir mye spennende planer vi har nå. De stripperne, de kunne ikke komme. Det blir uten strippere. Faen! Det begynner å bli ganske tøff sekkest det der, altså. Ja, ja. Denne plassen her, den skulle vi snart selge, da. Kommer til å savne Fredrikstad, altså. Sett deg. Der blir det fint. Oi, oi, oi. Så er det den der oppe i gang.
Shut enough. Litt sent ut til denne møtet, fordi nå til å dro ut litt. Jeg kommer over leppen igjen. Tilbake. One night only. Oslo Spektrum, 2. november 2019. When my heaven turns to dust, is my potion. Vikinghallen, hva skal det skje altså? Album. Jeg må gjøre alt selv. Filmer med iPhone. Ja, skrivebordslampe som lys. Det kan jo bli et eller annet, det. Wish me luck. Tick, tock, tick, tock. Pretend we didn't mean it. No one will admit it. But what you gonna do? What you gonna do, brother? Your house is on fire. What you gonna do? What you gonna do, sister? Your house is on fire. Once you're crossing that Rubicon, crossing the Rubicon, Se på den uten at du står lenger, eller? Sitter den? Se på den. Jeg har blitt veldig god på den. For den slaggjelden er bare om Kari. Venstre med noen står jo flest. Holder stand. Og vi. Og med. Ja, med. Ja. Åh, slett gjeng. Fy faen, jeg er så jævlig forbanna, Sven. På de jævla idiotene Bon Jovi, som stjerner musikken deres. Så han kjøpte en historie med at Bon Jovi kisset, han hadde stjert låtene våre, sånn. Så vi tok jo tilbake låtene våre i Wigwam. Fy faen, bare si til meg hvis du trenger hjelp. Og jeg bare sier til Trond på det. Det var jo en gimmick. Ikke si at jeg bare kønn, for det var hans. Åge, jeg er bare så sykt begjæret over at jeg skal få lov til å opptre på ditt show. Kjæveste! Du, jeg har sett opp til deg i alle år. Du er Norges beste sanger, og jeg bare gleder meg så sykt. Takk for at jeg har fått lov til å være med. Love you! Broken things can be made. 'Cause we're living in.
Wigwam, and we're back for tons of rock! Rock! Come on, come on, come on! Finne en bitteliten symbolsk skalle, så det var bitteliten. Vi tok den minste flaska vi fant, da. Den lett spydd, har jeg fått beskjed om. Den lett spydd. Lett spydd. Så det skal være veldig godt å feire sammen med deg, og at vi setter veldig bryst på deg. Tusen takk! Det er jo nesten blitt en sånn familie. Det er jo en grunn til at når vi startet Sjån og Skån, at litt å prioritere det. Og en grunn til at jeg har dratt inn One Night with Queen og sånn de andre prosjektene jeg pratet om. Fremover, man kan ikke finne bedre folk å spille med. Tusen takk. Og denne her er vår Argos. Denne skal vi jo dele på, sånn som vi gjør med alt annet. Den skal vi knette før konsert. Vi tar en etterkonsert. Jeg kan ikke drikke den alene. Bare opp for stjerner. Ja, har det helt greit nå. This is what it seems.